Se for deg at kommunen din vil gjøre skateparken om til en parkeringsplass. Hva gjør vi? Engasjer deg og bruk sosiale medier. Sende brev. Eller brev, du. Ja, hvilken metode som best skal vi ta opp med de mest voksne som står bakst der? Norges yngste ordfører og Norges yngste stortingspolitiker. Så får du vite hva som best i elevrådet fra Kappeldam. Det er sikkert brev, du.